Kveld, folkens. Skål, da! Skål. Her kjører vi på Hercules. Og etterpå, blir det faen meg noe nattmat, tror jeg, altså. Ja, ok. Nettmat. Så vi får lagt deg. Ja. Jeg har lært meg at hvis folk liksom er litt vanskelig å ha med å gjøre, får de litt mat, så blir de så mye lettere å ha med å gjøre. Nå kjører vi på. Den er jævlig fin, Hercules. Ja, ja, den her er jævlig fin, altså. Gjøre på meldingen. Felleskritt, da. Felleskritt, da. Faen, i kveld er Hercules levert, altså. Unnskyld. Var det du som sa det var hele ølen?